Nå skal jeg gå inn i skogen her, skal jeg prøve å finne det treet som vi skal lage seljefløyte av. Og det er jo selvsagt selje, som vi lager seljefløyte av. Og den der litt for å finne et godt emne da. Så kan vi gå inn i skogen. Her har vi bjørk i denne stammen her. Dette er noe annet, og så har vi selja. Den ser sånn ut som etter her, og sånne som blir sånne lange og fine som etter. Her har vi, så vi kan lage emne av seljefløyte. Da kan vi ta av denne her. Og så kan vi ta med den oppi gapahuken, og så kan jeg se om jeg får, om den klapper barken og lager fløyte av denne her. Her tror jeg vi skal kunne lage en fin seljefløyte av dette treslaget her. Da går vi opp i gapahuken en tur, og så fikser vi det. Nå sitter jeg her i gapahuken, og da tenkte jeg at nå skal vi ta oss og prøve å spikke seljefløyte. Men først skal vi ta litt om spikkeregler. Og det er sånn at det er fint å ha en kniv da, som er har et sånt lite blad, og så, dette er jo en utmerket spikkekniv, og ikke har sånn mottager her, men er sånn veldig fin å bruke. Og så er det sånn at når du sitter, da skal du sitte godt med begge beina foran deg, litt sånn spredt fra hverandre, og så skal du alltid spikke fra deg til å begynne med. Det er spesielt før du blir da god på dette her, så skal du spikke ifra deg på denne måten her, og ikke mot fingrene for ikke at du skjærer deg. Så det er viktig. Nå kommer jeg sikkert til å bryte den regelen, men det er fordi jeg har snart 50 års erfaring med spikking. Så sånn skal det være. Men skal vi prøve da, se om denne her i selja slipper barken. Skal vi se å lage seljefløyte, og da er det viktig å se på her. Du ser det er sånne anlegg på kvisten her. Det er sånne anlegg, og de må man prøve å unngå, for dette her er vanskelig å få av barken over. Her er det knoppanlegg. Så da må vi prøve å finne et bra sted å gjøre det. Så skal vi ta oss og spikke her først. Det første jeg gjør da, er å lage et munnstykke. Som vi skal bruke å blåse inn i. Så det gjør vi på denne måten der. Så blåser jeg inn sånn. Nå skal jeg blåse. Ikke enda da, for det er jo ikke fløyte enda. Men så må jeg lage hakket som skal gi lyd. Og der har vi her sånn. Da lager vi et sånt fint hakk ned her. Og så skal vi ha barken da. Da tar vi barken på tre. Det går stort sett bare om våren når sevjan går. Det betyr at når trea begynner å vokse og det begynner å få blader og sånn. Om våren da er det skikkelig trøkk og da er det masse vanntransport inni. Og da er det lett å få løsnet barken på trærne. Og for å gjøre det, da må vi banke litt på barken, slik at den løsner ifra veden da. Dette er litt vanskelig å gjøre resten av året, og nå er vi sånn i begynnelsen av mai, det er litt tidlig i mange steder, men noen steder, sånn som her på Biri nede ved Mjøsa, så går det veldig bra. Dette er enkelt seljefløyte. Det er sånn jeg lærte av bestefaren min å lage seljefløyte. Skal vi se. Jeg får banke litt til for å være sikker da. Så på at vi får til dette her. Og så skal jeg gjøre det som er vanskelig. Da tar jeg rundt hele denne her der, og så klemmer jeg så godt jeg kan på barken, og så prøver jeg å vri løs barken. Der kom den. Og da klarte jeg å løsne den, og da kan jeg dra. Kan du se her, kan jeg dra av hele denne barken. Sånn, da fikk jeg en sånn sylinder, som er sånn. Og så skal vi lage det som er lyd. Og da er det sånn at vi må lage, ser du det hakket som er her? Det er det hakket vi lagde her, som er sånn, som skal komme lyd ut av. Og da må vi lage en sånn fløytelyd inni her, så må vi prøve å skjære ned her. Dette er litt vanskelig. Det kan første gang være lurt å ha hjelp av en som er litt voksen. Da skal vi lage det, og det er lufta skal på en måte lage denne her lyden. Eller lyden heter det, sånn luftkammer akkurat som er inne i en vanlig fløyte, sånn dommerfløyte som du har på fotballbanen for eksempel, eller håndballbanen. Og det skal bli et sånt rom inni her som skaper en sånn turbulent lyd da. Turbulent luftstrøm. Sånn, og så skal vi lage det sporet som vi skal blåse inn i fra enden. Og da begynner vi sånn, skal vi lage et sånt spor fram sånn. Der skal lufta fram da. Og så treffe bakkanten på denne her
Her, så skal vi... Nå ser det sånn ut. Så prøver vi å sette det på denne. På der. Skal vi se om vi får den innad på. Uten at den sprekker. Det er det viktig at den sprekker. Sånn. Og så skal vi se om det blir lyd. Dette er spennende, da. Ja, men ble lyd. Dæven. Nå er jeg klar for 17. mai i skogen. Det blir fint i år, da. Kommer vi til 17. mai. Eller være dommer på en fotballkamp.